Hallo alle sammen, Sandra her, og jeg har akkurat kommet hjem fra håndballtrening, så derfor ser jeg sånn ut. Men jeg tenkte jeg skulle sette meg ned og fortelle dere om noe veldig kult som skjer her på kanalen neste uke. I slutten av sommerferien så fikk jeg en idé som jeg endelig har lyst til å gjennomføre. De aller fleste av dere har sikkert fått med dere sånne 10, 30 eller 50 dagers challenger, som går rundt på Tumblr, Instagram og blogg. Og jeg har aldri sett noen gjøre det på YouTube, i alle fall ikke enda, så jeg tenkte hvorfor ikke være den første. Og siden dette er YouTube, så kan det bli litt masse med 30 dager. Så derfor så har jeg lagt ei 7 dagers videouke. Denne videouka vil altså gå over 7 dager, og på hver av de 7 dagene så vil det være et nytt tema. Jeg kommer altså til å gjøre denne videouka neste uke, og i slutten av hver video så kommer jeg til å tagge en ny person som jeg vil at skal gjøre videouka på sin egen kanal. Men det betyr absolutt ikke at du er nødt til å ha blitt tagget for å få gjøre videouka. Hvis du har lyst, så er det bare å gå og gjøre den, og jeg kommer til å legge temaene nede i infoboksen allerede nå hvis noen har lyst til å starte før meg. Det hadde vært utrolig kult. Og de temaene som står her nede, de kan du absolutt få lov til å tolke akkurat som du vil. Det er du som bestemmer, og du lager de videoene du vil. Jeg vet at 7 dager, det kan bli litt vel masse for noen, så du har absolutt lov til å gjøre de dagene du selv vil. Du kan gjøre for eksempel dag 1, 3 og 5, eller bare dag 1. Du kan velge akkurat hvilket tema du vil, og du må heller ikke starte på en mandag, selv om jeg gjør det. Du kan velge å starte på en onsdag og ta det til tirsdagen. Og i tillegg så står du også helt fritt til å velge hvor seriøst du vil ta det. Du kan velge å gjøre videoer på en vloggkanal med webkamera, eller du kan putte det på hovedkanalen din. Så ja, det var introduksjonen til min videouke. Synes dere det høres spennende ut, eller høres det superkjedelig ut? Fortell meg gjerne nede i kommentarfeltet. Og hvis noen av dere skulle bestemme dere for å gjøre videouker, så gi meg gjerne beskjed, så skal jeg gå og sjekke ut videoene deres. Men utenom det, så snakkes vi på mandag og hver dag neste uke. Ha det bra!